Husk at det kun russeservice som gir deg komplette grunnpakker med årbok og russens fellesbilde. Russårboka og russens fellesbilde, hva egentlig det? Jo, det skal jeg fortelle dere nå. Russårboka er kanskje det feteste minnet dere har igjen fra russetida. Inni her er det bilder, masse festbilder fra russetida deres, og bakom så finner dere russekorta til alle russ som på skolen deres. Og jeg lover dere, om 50 år, når dere sitter på gamlehjemmet og nær døden, så kommer dere til å smile når dere ser denne boka. Et minne for livet, altså. Russens fellesbilde, bildet av all russ på skolen deres, også veldig, veldig kult å ha i ettertid.